Vi skal på dyrskun og ha suppe som kan svi. Den er tilsatt noe krydder sånn at du får handlemani. Tom han kjøpte suppa og han syns den var god. Skulle lise minibuss men endte opp med to. Det kom plutselig musikk ifra Seljords samfunnshus. Da var Henny på scenen sammen med Lotepus. Med Lotepus. Rikard smakte suppa, var best han hadde smakt. Og kom hjem til Sannidal med en leasingkontrakt. Arne kom fra viltnemnda med en halestump som han heiv opp i suppa til Donald Trump. Donald han blei dårlig og dro hjem til Amerika. Det har han bare gått av. Det var det Arne sa. Det var det Arne sa. Mange drar til Seljord for å øke sin gjeld. Så havner de på luksusfellen samme kveld. Vendela kom til Seljord i drosjebil. Hun skulle tømme utedassen sammen med Petter Pil. Det kom plutselig musikk ifra Seljords samfunnshus. Da var Henny på scenen sammen med Lotepus. Med Lotepus. Med Lotepus.